Jeg heter Nanna Salamonsen, og jeg var født og oppvokst her i Børselv 21. januar 1940. Vi var en søskenflokk på 7, og så hadde vi en bestemor som bodde i lag med oss. Jeg vokste opp under krigen. Vi hadde tyskerne som nærmeste naboen, bodde bare rett over veien fra oss. Vi gikk mye der hos dem, og vi fikk mye godt til oss. Og de gikk også mye hjem hos oss. 44 høsten, det var en tysker som hadde fortalt til pappa at de kom til å brenne alle husene, så da begynte de å bygge gammer på fjell. Og 44 høsten, så da for vi til skogs. Pappa hadde fraktet noen kyr til Børselvnes, men så fikk de høre at de skulle brenne der også. Så han var om natta der og slaktet kyrene og saltet dem og hadde i tønn. Og så hadde vi en kyr som skulle kalve, så den tok vi med til skogs. Etter krigen, når vi kom tilbake, så hadde mannfolkene lagd en lang gamme oppe i Ringveien. Og der bodde vi i en enden, og de dyrene som vi hadde med, de var i andre enden, til vi fikk satt opp brakken etter krigen. Og etter hvert, vi var flere familier som bodde i samme brakka. Det var 2 rom og så loft. Og så etter hvert så fikk pappa fikk tak i brakken, så fikk vi satt opp der vi bor nå. Han bygde jo nytt hus før krigen. 49, januar januar 40 var huset ferdig, og 44 ble det samme huset brent ned. Han hadde vært i skogen, var det høyt tømmer og frakta og fått saga til. Og satt opp hus. Og 44 ble det brent. Vi bodde i brakka helt til 1949. Da hadde pappa fått nytt hus igjen. Da hadde han igjen vært ut skogen og høyt tømmer og sette opp hus. Så i 47 da begynte jeg på folkeskolen, men jeg begynte på skolen, det var ingen av lærerne forstod hva vi snakket. Vi fikk en lærer fra Bergen, så det var ikke mange av elevene som var finsktalende som forstod han, i hvert fall ikke det første året. Men etter hvert fikk vi, da jeg begynte i 2. klassen, fikk vi en mann fra Lakselv. Han snakket finsk med oss i timen. Da gikk det litt greiere. Han het Bjarne Paulsen. Men etter hvert så nappet vi norskordene, etter hvert så begynte hun å prate norsk. Så fikk jeg 2 venninner som også gikk på skolen her, så de pratet norsk. Det var norsktalende. Så en av dem lærte seg fort kvensk, men andre for de pratet kvensk hjemme hvor hun var, men de andre hun lærte seg aldri kvensk. Så på den måten lærte vi norsk etter hvert. Så vi gikk nå på skolen her, og jeg gikk bare folkeskolen, så reiste jeg til Honningsvåg, tok meg huspost. Da jeg jobbet i 3 år som hushjelp, og så før jeg reiste derfra, så tok jeg husmorskolen derfra. Og kom hjem i 1960. Og da spurte bestyreren her på skolen om jeg ville begynne å jobbe på internat. Da jobbet jeg først i 2 år her, så reiste jeg til Vardø. Og var 1 år i Vardø, der jobbet jeg på butikk. Men så reiste han som jeg var i lag med, så han reiste på radioskolen. Så jeg orket ikke være i Vardø når ikke han var der, så kom jeg hjem og fikk jeg jobb igjen her på internat, så jobbet jeg her i flere år. Og
64, da de tok internat i bruk i Lakselv. Det var bare for ungdomsskolen. Unge aldri som begynte på ungdomsskolen her i kommunen, det var samlet der, de som bodde langt unna. Så der jobbet jeg i over 4 år, nesten 5 år. Så fikk jeg en permisjon da i 10 måneder, for jeg skulle ha en liten gutt. Hadde en permisjon i 10 måneder, så ville de at jeg skulle begynne på internat igjen, og jeg hadde sønnen min var 10 måneder da jeg begynte å jobbe igjen. Så jeg sier, jeg kan ikke begynne å jobbe, jeg har jo en liten gutt. Ja, men du kjenner lungene her, så du skal bare komme. Så jeg jobbet for det meste på kjøkkenet, og han var jo veldig snill. Så jeg jobbet her, da til internatet ble nedlagt i 81. Jeg synes det var veldig greit med unge. Alle var så flinke å passe på Steinos. Og mange ganger når de ungene kom, så ville husmoren at vi skulle være sammen med henne, og hun badet dem. Det var jo noen som hadde lus, både de som bodde på internat og også på skolen, så vi måtte avluse mange av dem. Men det gikk noe greit. Ungene var noe snill. Etter at internatet ble nedlagt, så flyttet jeg hjem, for foreldrene mine ville at jeg skulle ta over gårdsbruk. Så jeg tok over gårdsbruk over i 81. Så drev jeg nå til jeg ble mer en pensjonist. Jeg skulle fortsette enda, i hvert fall med sauer, men sønnen min og samboeren min sa at du er alt for gammel til å gå i fjøsen, så på den måten ble det slutt på gården der. Så nå er det bare vanlig husmor, hjelper til med barnebarna mine. På internatet, hva var språket der? Det gikk både på samisk og norsk. Det var mange av de ungene som snakket mye samisk, de som kom fra utenifra. Det var noen som pratet kvensk. Det var noen, ja. Ja, men det var ingen av bygdeungene her bodde på internatet, men de som kom utenifra. Det var noen kvensktalende. Var det mye barn på internatet? Ja, det en gang opp til 90 stykker. Det var så fullt at det, men måtte jo ta ut. Vi hadde også fremmedskolen her. Så det var nok sengeplass til alle? Det var jo opp til 4-mannsrom eller 8 mann? Det var 8 mann. I enkelt var det 8 stykker som lå i samme rom. Men det gikk jo veldig greit hele tiden. Det var ikke noe knuffing eller noen ting på rommene heller. Hvordan hadde ungene det når de ikke var hjemme? De som bodde i første klassen, de savnet nok foreldrene. Men de kom seg etter hvert, og vi prøvde ut. Når de hadde bare 3 timer skole. De små hadde bare 3 timer første året. Vi brukte å ta dem på kjøkkenlam også. Mens vi styrte med maten, så var ungene sprang der rundt også. For det var ingen. Vi var ikke så mange, så vi måtte ta oss av matstell og alt det der, baking. Men var dere mange som snakket samisk? Eller snakket de barna tospråk, samisk og norsk? Ja, ikke alle, men noen snakket jo bare norsk. Men det var noen som pratet samisk. Og så de lærte jo dem også norsk etter hvert. Det var noen som snakket finsk, noen av de unge som kommer utenfra det, i hvert fall de Leirpollen og Mårnes. Det var liksom mer finsktalende der, eleganttalende. Var det mange som snakket kvensk her, eller skal jeg... Her i bygda? Her i bygda. Skal jeg si kvensk eller finsk?
Ja, vi sa noe finsk, men alle snakket jo finsk da. Det var kun de som snakket norsk, sånn som lærerne som kom til bygda, og han som hadde butikken på Hestnes. Men Jan drosjesjåføren, han snakket norsk. Men de fleste var finsktalende. De var ikke sånn, også de på gamlehjem, på Solbrott, der var jo norsktalende. Men ellers gikk det på finsk. Det var jo mange ganger lærerne var ute i inspeksjonen og sa at de snakket norsk. Når de var ute i friminutter med oss. Men vi måtte jo få lov å prate morsmål. På skolen ble dere irettesatt når dere snakket morsmålet? Vi torde ikke snakke i timene. Det gjorde vi ikke. Og vi snakket, så visket vi til hverandre. Det var ikke alle lærere som brydde seg om det vi snakket, men det var noen som var litt mer pirket. For de skulle ha oss til å lære norsk. Og det var jo klart, alle bøkene det vi leste, det var jo på norsk. Hvorfor tror du at de absolutt ville lære dere norsk? Ja, si det. Men det var jo bare fint egentlig at vi lærte norsk. Vi bor i Norge, så vi må jo kunne snakke det språket som vi bruker her i Norge. Om vi har et annet morsmål, så må vi kunne prate de som vil det. Jeg prater noen finsk av og til, eller kvensk, men de to unger som er bestemor til. Det har jeg gjort med sønnen min hele tiden, men jeg snakker kvensk til han, og han svarer igjen på norsk tilbake. Men han kan jo, han har reist mye i Finland, han sa det var fint å kunne forstå finlenderne, og har kjørt gjennom Finland.